ikke flott. Jeg vet ikke om det skjer en gang, 100 ganger, men det er nok at det skjer en gang. Og jeg prøvde å gi noen små bidrag i stedet til hvorfor det kunne skje, men jeg er aldri enig at det ikke skal skje. Men ikke sant? Ja, jeg tror at du snakker sant, og jeg tror det skal vi ta med oss. Ja, det er det. Ja, det er jo ofte krav til en viss atferd, da. Så noen blir avvist av den grunn, og noen blir avvist fordi de... Fordi det er fullt og av mange forskjellige grunner. Det som er problemet med dette her, altså det må ha kommet fra byrådshold et diktat om at rusmiddeletatens overnattingstiltak skal avvise de som kommer fra utenfor Oslo kommune. Rusmiddeletaten har vært lojale mot byråden og avvist alle som ikke tilhører Oslo. Og det er et brudd på sosialtjenesteloven, for enhver har rett til nødvendig helsehjelp i den kommunen de oppholder seg. Det de der, Oslo kommune derimot kan gjøre, og som er et veldig tett taktisk grep, det er å ta inn de som tilhører andre kommuner, sende regninga til den kommunen de kommer fra, for på den måten å legge press på de kommunene som har vanskeligstilte, som trenger hjelp, og iverksette tiltak for dem selv. Mona, du vil...